Arvid Nilsen sang en gripende liten hverdagshistorie om Johansen som kun hadde ett talent. Han kunne stå i kø. Johansen er gift og bor på Oppegård. Johansen er snill og 52 år. Han har aldri vært noe stort geni. Mer er det ikke å si. Johansen kan ikke brukes noe sted. Ikke føre bøker og ikke hogge ved. Johansen kan ikke kona fø. Men Johansen kan stå i kø. Det ble konjunktur for Johansen omsider. Og hurtta sier nå en god å ha. Men jeg gruer til det blir normale tider. For hva skal da bruke Johansen til da? Nå er Johansen blitt nettopp den hun trenger. Jeg får lov å gå med kørjer og med spann. Ja, hun betror meg både portnøkkel og penger. Jeg er blitt en stor og uunnværlig mann. De skulle høre for noen kjælenavn hun finner. Både gullgutten og stumpen min, ak ja. Men når køene en gang igjen forsvinner, ja, hva tror hun kaller Johansen for da?